Nu skal vi velge en føreska tjóskaparrødd av Folketing, det flere som sier. Til det sier de, har vi ikke haft faren i åren. Vi som har sitt her, vi hører ikke til de som bærer de føreske tjóuna i sin sal, som ein åreida. Men hver er rett til å si hver ber de føreske tjóuna i sin sal, og hver ikke gjør? Hver er tjóskaparlir, og hver ikke er? Jeg halte at januarflokkeren har vært ekvelige tjóskaparlir farne 4 årene i Folketing. Vi har arbeidt for førest vinneløy, for førest mentnarløy, for føreska myndelagar, for føreska einstaklingar, for føreska samfellag som held, og vi har finnet negv og god urslut. Er det ikke tjóskaparligt? Jeg halte det. Og jeg halte at öll de tusentals folk som kvønda brukar sinne orske i føreskan vinneløyve, føreskan mentnarløyve, føreskan skolaskapet, føreskar i omsiding, føreskan sosialen løyve, de er i öll vitla byggja land, de er i öll vitla skapa tjóuna, de er i öll tjóskaparlig. Tjóun er nega vi er felagsom, ta bydrokken ikkje sundur. Og tog er da, halte jeg, nok så størst spedd at avvise politiske flokkar nu har lindet til at taka parsta politiskt patent uppa føreskan tjóskap. Og tog sier januarflokkeren at ongi skal halda seg vera minne føring for det, man ikkje tekur under vi er avvisar politiskare ideologi. Og hvis jeg to vil heva at Folketingssessionen heldur skal brukast til å få uttøkjelig urslit enn å brukast til å føra innlendes parstapolitiskt føresk klander nere Kristiansborg, så skal du velja januarflokkeren, så skal du velja urslit. Du skal gjøre det vi gåare, tjóskaparligare samvisk.